grav, ja vel. Du faen ikke skru på TV-kjølingen. Listerins unike sammensetning fjerner flere av de skadelige bakteriene som forårsaker plakk. Der prins William. Og der Charles. Men mor sier at han dum. For han elsker en som heter Camilla. Se der du heller. Der Tony Blair. Det han som bestemmer i Storbritannia. Det så trist hun død. Ja, det mediesamfunnet, Charlotte Isabelle, paparazzier. Se der da. Der Steven Spielberg. Det han som har lagt ET. Har du sett den? E.T. Found home. Hvorfor heter du folkets prinsesse? Nei, det er vel for det er så mange folk som liker det. Men finnes det noen prinsesser som folk ikke liker? Ja. Kan du gjerne spørre om. Jeg driver egentlig mor din med Charlotte Isabel. Du kan godt kalle meg Lotte. Jeg driver mor din med da, Lotte. Hun er i Syden. Nei, men altså, hva er du jobber med? Hun er på rem. Så klart. Altså med kassadama da. Ja, hun er kjempeflink. Men nå må du ikke mase sånn.